nærmere paradis kommer man ikke. Regelmessig opplevelse, det medfører pris. Så alle må følge startrom anvisninga ved startstreken. Ungdomsklassen 15-16 år kan nå snike kødd slik at den får rekkelig god tid. Henta brikke, så må det henvendelse i brikkeutdelingstenta. Det er blå telta nede ved startlinja. Ja, nå så vi akkurat Bjørndalen her. Jeg tenkte å henge oss på han. Premiekniv fra Brute Tofabrikker da, ikke sant? Det fås med her. Så Kristen, hvis du er her, det kan felle til grine med, og hvis du ikke kommer, så er vi klar til å ta imot sølvvinneren i dagens Skarverenn konkurranseklasse. Og da skal vi ta på en kar som også kjenner Skarverens løypa godt. Og da skal vi ta et enda større brøl, og jeg tror han er glad for at sesongen er ferdig. Sånn noenlunde, i mørk og er det kanskje pause. Ta godt imot, Sloven Andresen! Og det er Petter Rukke, leder til organisasjonskomiteen i Skarverennet, som da får lov til å dele ut god erfaring med områdene rundt der. Han har gått på skole her oppe, med svært stolte på det, og nevner det så ofte vi kan, i hvert fall det. Ta godt imot vinneren av Skarverennet 2006, Ole Einar Bjørndalen!